For noen uker siden så sto jeg og skulle betale på en butikk. Og så la jeg på kortet, og så fikk jeg en melding, og så begynner jeg å se på den, og så plutselig så sier kassadama, men du må se opp. Du må trykke koden. Du kan ikke bare se på telefonen. Vet du at det er noen som har glemt igjen barnet sitt fordi de har sett på telefonen og glemt barnet? Og jeg svarte, men jeg hadde så lyst til å forsvare meg selv og si, men jeg er ikke så ille. Men så var det et eller annet i meg som stoppet opp og bare, nå må jeg bare ta det til meg. For jeg har ikke lyst til å leve et liv hvor vi bare ser på telefonene, og vi glemmer å se butikkdama glemmer å se meg. Hvor vi må hjem, for vi må få sett TV-programmet i stedet for å dra ut og møte venner, eller bli kjent med noen nye. Hva er det som skjer med oss når vi lever i en så digital verden at det blir viktigere? Og etter 2 år med pandemi, hvor vi skulle være alene hele tiden, hvordan er det egentlig igjen å møte noen ansikt til ansikt? Hvor blir det av de menneskemøtene hvor vi kan se hverandre og si hei? Og du er der, og jeg er der. Hvor det er ekte og nærhet. Vi tror at vi trenger disse møteplassene. Vi trenger å øve opp igjen den at vi er mennesker som trenger hverandre. Det er noen som har sagt at ensomhet er vår tids fattigdom. Tenk om det er det. Da må vi gjøre noe med det. Denne høsten her så åpner vi Blackbird Skien. Det er en kafé og møteplass på Tømmerkaia på Klosterøya Skien. Og vår drøm og visjon, det er å være med å utrydde ensomhet i byen vår. Tenk om vi kan være med å gjøre noe med ensomheten i byen vår. Vi tror at vi trenger flere steder hvor man kan komme sammen, møtes, ta en kopp kaffe alene eller med en venn, si hei til noen du ikke kjenner, til å spise veldig god mat og bli begeistret. Til å ta med venner eller naboer på lørdagsgrøt, fordi det er litt lavterskel og litt enkelt. Til å dra på konsert og få lov å oppleve noe sammen. Til å høre om ideene som myldrer i byen vår, og bli begeistret. Vi tror at Skien trenger flere møteplasser. Og det er grunnen til at vi starter Blackbird Skien. Vi åpner opp i november. Har du lyst til å være med på dette? Har du en idé eller lyst til å være med å sponse oss med noe? Og være med og gjøre noe med ensomheten i Skien? Så hekk deg på, send oss en melding, bli med. Og så håper jeg vi ser deg på Blackbird Skien denne høsten. Velkommen.